Visste du at mellom 500 og 1000 legemidler er kjent for å gi munntørrhet? Dette gjelder blant annet legemidler brukt mot høyt blodtrykk, smerter, depresjoner og astma. Munntørrhet som ikke behandles kan føre til tannskader, og man er også mer utsatt for infeksjoner i munnhulen. Hvis du bruker legemidler og føler at du blir lett tørr i munnen, for eksempel når du våkner om morgenen, er det viktig å gjøre noe med det. Vi i Apotek 1 anbefaler produkter som øker spyttsekresjonen og som bidrar til å holde munntørrheten i sjakk. Flux Drops kommer med en frisk smak av jordbær og rabarbra og inneholder fluor som kan bidra til å styrke tennene og forebygge karies. Zendium Saliva er en fuktgel mot munntørrhet. Gelen gir langvarig fuktighet i munnen. I tillegg danner den en film som bidrar til å beskytte slimhinner. Zendium Saliva kan brukes hele døgnet og passer godt til protesebrukere. Xylimelts er klebetabletter som festes i munnen og som så løses sakte opp og gir effekt i flere timer. Xylimelts er et godt produkt for de som plages av munntørrhet om natten, men kan også brukes om dagen hvis man ønsker det. Hvis du er mye plaget med munntørrhet, kan det være fornuftig å snakke med legen din. Trenger du råd, er du hjertelig velkommen innom et apotek igjen.